Du er en herlig fyr. Vi er veldig glad i deg. Dette er en liten overraskelse. Du er nominert til årets ildsjel hos Microsoft. What? Wow! Gratulerer. Takk for det. Du får blomster. Hei! Velkommen. Takk for det. Wow, det var rått. Det var en liten film til deg her. Oi, se her, ja. Tommy, han er definisjonen på en ildsjel. Jeg vet om svært få som bruker så mye tid og så mange timer, kvelder og helger på å holde seg oppdatert og tilegne seg kunnskap som han gjerne deler med andre. Jeg møtte Tommy for første gang da han var instruktør på serverkurs. Tommy er vanvittig dyktig, alltid hjelpsom og brenner for det han driver med. Tommy er en utrolig hyggelig og imøtekommende person, og etter å ha hatt han som underviser i både kurs og sertifiseringer, så tror jeg ikke jeg har møtt noen som er så genuint opptatt av hva de jobber med. Måten Tommy klarer å formidle kunnskap på bærer preg av at han kan faget godt, i tillit til at han har en helt spesiell formidlingsevne. Tommy er veldig glad i å hjelpe andre. Han svarer velvillig på alle spørsmål han får, og han er en utømmelig informasjonskilde. Han blir jo litt rørt. Tommy er en av de mest engasjerende personene jeg noen gang har møtt, og en utrolig dyktig instruktør. Og hadde ikke vært for han, så hadde nok ingen av oss kommet oss gjennom Windows-sertifiseringene. Så Tommy, denne prisen fortjener du. Tusen takk, alle sammen. Tusen takk. Wow, det tok på. Nei, det å få inn alle disse her unge menneskene som brenner og bare tar til seg kunnskap og gi like mye tilbake bare ved å vise at de er interessert. Det er betalingen.